Jeg trenger din hjelp til å avsløre grevinnens krypteringsalgoritme. Skulle jeg gjerne gjort, men jeg aner ikke hva du babler om. Greit. Jeg skal forklare det for deg steg for steg. Ser du den sikkerhetsstasjonen? Vakten som står der har ansvaret for vedlikeholdet. Jeg er med. Først må du stjele nøklene hans til terminalen. Greit, ikke noe problem. Så bruker du den på sikkerhetsstasjonen, så alarmen går av. Hva? Skal jeg utløse alarmen? Ja, utløs alarmen og skynd deg vekk, for da kommer vakten løpende. Når han ser at det er falsk alarm, taster han inn koden for å skru den av. Og så skal jeg ta et bilde av koden. Still deg et sikkert sted og få tatt et godt bilde av den digitale visningen. Skal jeg ta alle sikkerhetsstasjonene her ute? Det stemmer. Når jeg har nok prøver på grevinnens koder, bør jeg kunne knekke krypteringsalgoritmen hennes. Der falt jeg av lasset igjen. Bare ta bildene, så skal jeg ta meg av resten. Bra! Nå må du bruke nøkkelen til å utløse alarmen på sikkerhetsstasjonen. Ok, nå må du klatre opp et sted der du kan få tatt et bilde av sikkerhetskoden på skjermen. Greit, da skulle vi ha nok koder. Bra jobba, kompis.